Når flyttet du til Oslo egentlig, det har jeg ikke spurt om. Flyttet i slutten av 96. Så begynte jeg å jobbe på Druen restaurant. Gjorde du på Aker Brygge? Aker Brygge. Og så så jeg stand-up. Dette gjorde jeg da i 97. Hvem var den første du så? Det var første jeg så var Jon Skau når jeg var 13 år hjemme. Ikke Eddie Murphy? Nei. Jeg så Jon Skau når jeg var 13-14 år. Og han gjorde Steinar-figuren, hvis dere husker den. Ja. Hallo! Hvordan går det med deg i dag? Ja. og tenkte jeg, fy søren, så gøy. Mm. Og så fikk jeg se han i Oslo, sammen med Dagfinn. Og så tenkte jeg, her må jeg bare gjøre. Og så fikk jeg prøve en gang. Og så kom Dagfinn bort etterpå. Hei, Dagfinn. Vi snakker om Lyngbø. Ja, Dagfinn Lyngbø. Ja. Jævlig dårlig tekst da, men du har noe på scenen å gjøre. Så hvis vi skal ta en kaffe med han, så er jeg helt med på det. Og sånn begynte sirkuset. Hva var den dårlige teksten da? Nei, det var alle. Alt var ræva. Ta en joke akkurat fra den tiden. Noe, du husker noe, et eller annet du husker en joke. Som var dårlig liksom. Ja, som liksom ikke funket. Jeg kan fortelle om den dårlige gangen det gikk veldig dårlig. Det gikk veldig dårlig, for jeg hadde en sånn start hvor jeg sa «Klapp en gang til da!» når jeg kom på scenen. Og så sa jeg «Hvorfor klappa du?» Og så sa hun «Fordi jeg, du ba mann det!» Og så sa jeg «Kle av deg!» Veldig enkelt, ikke sant? Så skjønte ordspillet. Ja. «Fordi du ba mann det, kle av deg!» ja. Og så lo folk da. Så kom jeg til Porsgrunn i banken. Så sier jeg «Klapp en gang til da!» Ikke sant? Så sa jeg «Hvorfor klappa du en gang til?» Og så sier hun høyt «Fordi jeg synes synd på deg!» Og så blir det helt sånn stille i salen, og så sier hun bare høyt, hun sa på første rad, «Se klovnen gråte da!» Nei, å fy faen, du får en kjæring banka du etterpå. Og så ser jeg opp på Dagfinn, som står i barnet og gjør sånn. Og vet du hva jeg gikk videre og sa neste gang da? «Ta godt imot Dagfinn Lyngbø!» Å fy faen. Og da tenkte jeg, vet du, nå skal jeg lære heklere, som det heter. Det er jo hekler et annet ord for mobbing. Fint ord for mobbing, liksom. Mm. Så jeg satt og skrev alle mulige måter, og ikke sant? Nå må du gå inn i deg selv og være der, og bruk innestemme. Skulle ikke du vært på SFO? Spar pusten din, skal jeg blåse opp dokka di? Det kommer liksom, det er beinhardt.